I dag er det jeg, Veronica, som skal ha vloggen for dere igjen. Og akkurat nå så er jeg på beite og har funnet Rauen og Bausa og Luna. Og jeg skal hente Rauen på beite, og vi skal på tur. Så jeg skal prøve å få med mest mulig av turen på GoPro. Jeg skal ri sammen med en som jeg har fulgt en god stund på Instagram. Og hun har en kalvoshingst som heter Odd. Så det skal bli veldig kjekt. Så vi skal på skrittetur, faktisk. Og ja, så nå skal jeg bare hente med meg Rauen. Jeg har ikke sett Rauen på 3 uker. Hei, gille! Jeg skjønner at dette her var godt for sjelen. Så nå skal jeg ned og hente han. Så jeg følger vel de andre hestene etter, tenker jeg. Men jeg får bare satse på at dette går bra. Her står de. Der står Luna. Hun er 4, Bausa er 24, og Rauen han er jo 12. Da har jeg fått med meg Rauen. Og det er så godt å se han igjen. Sånn, da skal jeg bort til stallen. Jeg bare slang ifra meg alt jeg hadde nedi veien. Sånn at jeg kunne gå rett og hente han. Så da, ja. Uff, det er så mye fluer. Se, nå har jeg ikke ridde på 3 uker heller, så kroppen min sier vel at en skrittetur er helt innenfor. Så skal jeg ha ridetime på onsdag med Kirsten. Så jeg tenkte jeg skulle få filmet den også etter hvert. Thank you.
da har jeg prøvd å filme litt. Vi har vært på tur da med Helen og Odd. Og det var utrolig koselig. Det er jo litt sånn, wait for me, we have little legs på røven da. Vi hadde et sånn der hun kom rundt svingen før meg, og da kjente jeg røven bare, hallo, ikke glem oss. Så jeg tror han syntes det var kjekt. Så nå når vi skulle gå, så måtte han stå litt og se etter Odd før han fant ut at ja, vi skal andre veien. Så det var veldig koselig. Det er artig når man har fulgt noen på Instagram, og så flytter de på stallen i like nærheten, så kan man ri sammen. Så ja. Vent, det var to fine gutter på tur. Ja. Så nå skal vi ned igjen og litt mersj, og så ut igjen på beite, og ja. Skal jeg sikkert løpe alt jeg har til bussen hjemme. Men who cares? Da har røven kommet på beite til vennene sine igjen. Vi har hatt en supertime for Kirsten. Og det var deilig etter litt for lenge ferie, altså. Så som dere så var det helt fantastisk time. Jeg synes det er en drømmeri for Kirsten. Og føler liksom at jeg får til noe. Og det er litt kjekt. Og han her har vært en superstjerne, så han jobber jo på seg bare juling. Selv om vi har blitt litt beitesjokke og sånn, så er det mye maskin. Det er veldig kjekt. Så jeg håper dere likte denne vloggen. Så runder jeg av her, og så sees vi igjen i neste vlogg. Skulle du si ha det, Reven? Nei. Ha det bra.